Da har jeg hatt mine første timer med Robert, og det har vært veldig gøy. Jeg har vært støl i 3 dager nå, men det er veldig motiverende å ha en annen form for trening, litt andre vinklinger på det. Robert virker som en veldig kapabel fyr, en flink PT, og motivasjonen min er i alle fall på topp nå når det blir litt annerledes trening, så får vi se hva Robert har å by på.